skiløperforening, Hedmark skikrets, og bare skal druse ned her og komme inn i akkurat det samme målområdet da, som Kjetil Jansrud og alle de andre var i tidligere dag. Yeah, so the technicians in the finish area have to be aware that the kids are coming in great speeds quite soon. Ja, du kan engelsk, du. Ja. Det helt rått. Vi får Sofie Oline Boru Eng da, som skal ut i jenter U8 først. Det ganske, det jo ikke laget spesielt bra for unge her. Det hardt og det tøft for de som tør å starte her i dag. Ja, det virkelig suger i magen der oppe nå, så ser du bare den bratte siden, og så det svære målområdet der. Der starter seg ut og inn i hockeyposisjonen der oppe. Så vi skal se hvordan Lindevalget går for her. Går for danske raskeste vei ned, ser du det som at det her går unna. Ja, knalltøp for Line fra skiløperforeningen allerede på siste kanten der. Og i mål. Nei, men det gikk helt strålende. Det var raskeste vei ned for Sofie og Line. Ja, men det var jo prøverøper, det var sånn sønn det. Ja, det var Kasper. Ja, det var Kasper, vi hang ikke helt med det, det var ikke prøverøper. Ja, det er det, prøverøper skal også ha medalje. Ja. Vi var oppgang også prøveløper veldig bra, og her har vi andre prøveløper, det Oliver Engen fra Øyvikski klubb. Og han allerede godt i gang. Kjører jo raskeste linje ned her. Ja, vi har preppa nå, litt i det samme sporet som alle disse cupgutta har gjort. Det det raskeste, der har vi Oliver Engen i mål. Gå og se til Jansrud forbi, jeg må se neste generasjon som ute her, og de følger med og ser om de ligger bra på linja ned her. Ja, det jo Kjetil Jansrud Junior Race da. Rett over og passerer målgjennet der. 22.52 inne. Det meget, meget sterkt å ta her med til veldig fortjente medaljer. Hvordan vi får medaljer? Da er vi raser i gang igjen med start nummer to, som er Hedda Sofie Taugbøl fra Reddy. Oslo skikrets. Går for den samme linje her som Sofie og Line, rett ned. Det uredde jenter vi har med her. Ja, så ser vi en nydelig posisjon her da. Begge armene samlet foran knærne. Og der over siste kanten nå i mål. Kjempefint grønne tall. Det pleier å være det beste av det. Strålen er det viktigste da. Viktig det med grønne tall. Det er jo fantastisk på dagen her. Så lov til å kjøre ned i det samme målet. Mathias er en tøffing og viker ikke en tomme på siste kanten, og er i mål, og er stopp.
22-28, Mathias. Det var knallbra kjørt. Gratulerer med det. Så kommer han på toppen, og rett ned i hockeypodden, og lavt varma, for ikke fanget noe vinner helt da. Så på skien lar skien ligge helt flatt, så de flyter denne versjonen her. Han har studert det beste, det er Intuit Rolts. Sniker nesten under toppen da her nå, og der det en kjempefri da, etter 5 er det greit på toppen. Strålende det, og vi må se nå til toppen der vi starter med en fin ja, vi starter med reklame på jakka, og det er ikke blitt mer råd enn det her. Ja, starter den, har vært oppe på å alle. Det ikke bløtt fra før der, som har tatt oss en måltids jobb og sklitt ned, og har klart å se sinne underhengt for. Det blir ikke helt unntatt på toppen av det her, tenker jeg. Ja. Ja, hvis vi skal skli opp løypene for å få et ordentlig god forhold, så får vi da litt... Kom igjen nå! Kom igjen nå! Kom igjen nå! Her i gang starten vi sa hun skjøyten akkurat som Alexander Aamodt Kilde er så god på. Energisk skjøyte, vi ser han veldig godt i gang her oppe. Skiet beveger litt, men det går så fort altså. De har litt fortere ski disse her da, gutta i verdenskøppen utfor, men de takler det veldig bra, gjør massig. Og der han inne på Grøvenhall foran, 3700 foran. Fin lensing inn her og inn og få medaljen på. Vi raser på videre, får ikke vite noe på noe som helst her. Nei. Start nummer 10, Henrik Alexander Lund-Meyer fra Stabæk Idrettsforening. Ja, han i gang, og vi ser stroppene på skoene flagrer, akkurat som gutta vi har sett før i dag. Her går det unna, lar skien ligge godt på snøen. Og der passerer målt 20.45, det en strålende tid. Det er at du er med den der, avføringen, Henrik. Kom igjen, Sebastian! Kom igjen! Så det var nærheten der, ja. Så det start nummer 11. Det Sebastian Nygaard Hafsten fra Heming i hjelp. Flott posisjon, bred skiføring, stabil og bra ned her. Ja, full kontroll, var energisk ut fra starten. Starten viktig her i dag. Vi ser han doser over siste kanten og i mål. 22.59. Strålende kjøkken. Slo har vi fått her nå på Pyrfjellet, den er bare å bruke på. Alle dere som kommer i morgen og ut og prøver lederslå. Ja, dette kan være smart. Ta det litt pent i åpningen her for Liana Lessing fra Lørenskog Skiklubb. Seier han forholdet litt før hun slipper på og finner god posisjon etter hvert og masse fart etter hvert. Over det lille målkanten er greit med en liten brems der. Det kan være veldig fornuftig det, og der hun inne. Veldig bra kjøring. Strålende, strålende, hva har du gjort? Start nummer 13 startet. Sandra Mitzian Mathisen. Også er litt sånn, litt for å se han litt i land. Det er litt sånn ugget lyset nå. Kan være greit også å holde litt kontroll på det for å komme og få en trygg opplevelse her i Kvitfjell. Og der er hun, ja, kjempebra gjennomfølgelig. Det er bra. Det har vi allerede. Start med 14 startet. Kaja Avergaard Thomassen, også disse tøffe ørene, legger inn noen svinger så vi kan få se det mestre den teknikken veldig bra. En fin hockeyposisjon her. Veldig ro i kjøringen, litt sånn Jansrud-takter her. Ja, og dere som kommer til å passe på nå, ta bilder og gjør alt det, disse her ølkepløpere. Men nå må vi se oppover Wilmer Kverndal fra Gjøvik Skiklubb. Han i gang, og han en tøffing. Ligger på voldsomt nedover her nå, Wilmer. Slapper godt av i ankler, og skier løpet der. Passerer Wilmer mål, den første da, under 20 sekunder. Det er 1986, Wilmer. Strålende kjøkene. Og Wilmer da, som har hytt her oppe, har ikke gjort noe annet enn å stå på ski her nå en hel uke i strekk.
godt betalt for fartstressen der oppe om Sunne 20. En ny mann i fartstress, det Johannes Bjørnstad Dahl. Jeg har hatt litt problemer med staven utifra start. Jeg har sett det også på World Cupen her, at det flere som har slitt litt med det samme. Men nå har jeg finnet roen. La han ha legget inn noen fine storstalsvinger her nå. Det flott å se på. Der han inne. Og det godt, jeg kan bruke noen kull utenfor rollen her, og kull-jugel får vi også. Skal til luft, det blir sliten selvfølgelig. 20 så intensive sekunder det her. Kom igjen da, heia, heia, heia! Kom igjen, heia! Det 17, men da var utmarsen, du? Ja, vi skulle ha i Giverhøl fra P. Gynt skiklubb. Ja, vi tar nå klubben til Kjetil Jansrud da. Litt trøbbel med stavet av dem, så får han kontroll på dem, men det går så fort at remmer og tøyler bare blåser i alle retninger her. Ja, det veldig bra passert trygt nå den siste kanten, og der bryter han mållinja. Veldig god kjøring her, og her tar han turen fra alle retten, så det kontroll. Nå kommer det en kar som du kjenner godt til, Maurits Elton Myhre. Setter seg rett ned i posisjonen der, står brett og fint med beina, all motvind bare går mellom beina der. Ja, Møllis, han har gledet sitt der lenge i halv, skal vi se om han klarer å stå her, lite hår der på siste kø. Fikk luft, fikk det litt luft, og da har han en kjempegod riktenkjente. Ja, det var herlig. Nå Aksel. Aksel Bakke fra Jøvik-Skiklubb her i gang. Han en skikkelig tøffing, både i skibakken og på fotballbanen, Aksel. Og ser vi her, viker ikke en tomme, setter skia rett ned og bare lar det flyte her nå, Aksel, som passerer siste kanten og skal ned og passere mål. Yes! Der har vi mål, 23 i hjelpen. Skikken har vokst med en fotball, da sier vi noe fort i. Nå har vi opp på starten med 21, Marte Kval, også fra Per Gynt Alpinklubb. Funnet på en fin posisjon her, men føler seg trygg i, forsøker å bøye seg litt mer ned når hun kommer ned her på den litt flatere partiet. Den siste kanten nå, og den går også bra, og inne der til en kjempetid, 21-25, det opp til tett i toppen her. Fortsetter med start nummer 22, det går unna her. Det Clara Louise Getty fra Heming IL. Kan være godt i år, altså. Vi åpner opp for det også. Finner bra ut av denne døren her. Skjønner hva som skjer i løypa. Slipper å bitte rann. Det kan være smart litt sånn kontroll. Her det stor. Her det store smil. Når start nummer 23. Er i gang, og til i engen. Klassen under 10 for å gjøre skiklubb. Ja, det er tidlig, da. God ivrig på både alpint, langrenn og turen og til i. Mye her på Kvitfeldt, kjenner bakken godt. Og bare latt det flyte helt bra der i mål. Oi, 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 åpner seg opp veldig ut i det. Men ikke først og tidligere til i. Det er en liten beskjed som kommer inn her nå. Det ser ikke i dag, så ønsker vi et bilde sammen med alle barna. Så for dere som... Heia, heia! Kompiser og andre konkurrenter, og så samler vi alle i vår for å bytte sammen med Kjetil Jansrud. Nå har vi fått siste løper inn. Det Margrethe Kampesund Brandmål. Du får merke hvor tøft det ser ut for. Brilla de løsner fra hjelmen, men den lar seg ikke stoppe av det. Suser ned, finner gode svinger og tar det rolig og får luftet ned. Men nå har hun fått på farta. Der hun inne. Og nå det ferdig. Der kan du vente. Det kjempebra. Ja, kjørte med brillene bak på hjelmen hele veien. Det sterkt det, og fortsatt å være så tøff og klinet til. Vi har holdt i klassen gutter under 10 år. Oi, her går det unna. En skikkelig kanonkule på vei ned her nå med den oransje hjelmen. Vi får en ny raskeste tid her. Ja, her er den her kjempe nummer 76. Det bare å nyte noen av oss skal få prøve det. Vi må ta fattig på nå. Vi i World Cup Arena og få tatt litt bilder nå. Kose oss her som vi vant med å se stjernene være. Ny juniorkjører er Christian Ulvin som kommer her. Og så litt tettere med beina. Vi kan se om han kan få betalt for denne her. Over målhoppet. Og inn på 1915. Ja, det ble kjempebra. Det er god informasjon. Ready? Go! Come on, come on!
da. Det liksom et proft opplegg. Ja, det veldig godt å se det, at alpint en individuell idrett, men man et lag helt fram til man sitter i hockeyen her. Her det I hvert fall flere lagkompiser som heier fram, og her går det jo fryktelig fort. Ser ut som en kanonkule som kommer mot oss her nå. Vi stopper oss røde fra Ready er I mål, og der vi finner Gregor fra og knytter det der. Sett dere der og få et bilde. Dette gode vinner å ta med seg. I det vi har ny løper godt I gang her. Tobias Axelsen Torvald tror jeg det skal være fra Reddy og kommer inn der. Og, selv om det står freske på alle, så det ikke alle slett der. Så man kan funke litt bedre enn det er til det der. Vi kjører på igjen. Starten I 29, som Magnus Arnoldsen Lamark fra Bærum Skiklubb. Ser han litt over her, det kan være smart det. Litt eller annet flott lys har han fått ned her. Nå virker han å være trygg I den siste delen av løypa over målhoppet. Ingen problemer med det. Og der han inne da, til 21.15. Trygt og godt kommer han inn I den. Å, Vilmer, da har du på storskjermen. Det bra. Nummer 30, det en stor klasse, gutter under 10. Det med nesten 20 stykker, og dette Theodor Henes Kjus fra Stabæk Idrettsforening. Den posisjonen der, den ser veldig effektiv ut da. Her går det unna tydelig en som har fulgt med på gutta I verdenskøppen dette her, for det var en god stortning. Bra tid. Veldig god tid. Startnummer 32, Fredrik Granerud Andersen fra Gjøvik Skiklubb. Ja, Fredrik en tøffing som jeg vet ikke gleder seg veldig til dette her rennet her på Kvitfjell. Han trener til daglig da I Holdebakken på Gjøvik. Der det ikke så langt og så bratt som vi har det her nå. Men Fredrik ser ut til å få til dette her veldig bra og passerer mål der 22-70. Stora forandrer litt mer her nå. Kan det bli litt lettere forhold for de som kommer til å bruke det? Det en liten fordel som ligger I det. Det må man bare utnytte mens man kan. Og der nå starter med 33 Mikkel Topås Røde fra Reddy som kommer ned. Herlig posisjon, offensiv, aggressiv ned her. Ja, veldig bra veiføring. Vi ser skia. Flyter fint på snøen, skal bli raskt tid. Åh, oh, det nesten dødt. Det kjempefint da. Meget solid, og så det godt å se lagkompiser som tar imot I målområdet I det vi har neste mann I løpet. Nummer 34, som Henrik Lyngtveit Pettersson. Pettersson det vel fra Stabæk Idrettsforening. Se litt ned. Om han har kontroll på skia, det hatt den. Da det bare å fortsette. Inn der, over streken, der han inne. Og det veldig bra, da han ikke setter to kroner til 20. Ja, det godt å mene det. Så start nummer 35, Simon Løftingsmo Sølsberg. Brugdal og Pint. Så nå det sikkert noen flaggeste på Langemond-pipa. Simon, han har sett oppe I fjellet hele uka, har kjørt vanvittig mange kilometer på ski I løpet av sin vinterferie, og vi ser her at han har kjørt det litt I det han driver på med. Han har bare klitt til et lite løft her på siste kanten I mål. Ja, nu blir det. Vi får litt luft under skia. Da vi ser på starten med 36, vi begynner å komme omtrent halvveis. Nå Erik Martinsen fra Reddy. Skal ut der, også han går for den raskeste veien til mål, som rett fram. Så preposisjonen med beina. Søker å fange minst mulig vind, men nå fanger litt der, og har en liten sving opp. Og kommer trygt og fin vind her til midten med 32. Du ser ikke mållinja når du sitter I hockey inn på siste kanten der. Ja, skal jo være ganske overbevist med at kysten klar og, for å slippe ut for. Det tøffere å tørre den der, får vi ned. Det tømmer Fredrik Bryni fra Vang Skiløperforening også. Ja, Hedmark Skikrets da. Og inn der på 8.70.
Jon Adrian Veldene fra Stabæk idrettsforening. Og han har fått framfor seg. Litt bak. Forsøker å finne roen over kanten her. Klarer det bra. Og der ligger Lust. Det bra. Veldig fint det. Av Stabæk. Så var det en som har sett på Henrik Røa i går, kjørte uten staver, og det gjorde jo Henrik Røa veldig godt. Så Victor Moe, han går for det samme fra Ringebu og Fåvang skiklubb. Ja, oi, et hopp der oppe! Der, nesten så skal jeg kjøre, ta triks her og kjøre fake inn i mål, skal vi få det da? Han kjører mer alpinstilen. Ja, meget sterkt da. Og et nytt hopp der! Ja, se her, dagens lengste. Ja, hopp på begge siden, det var helt flott her fra Victor. Det er bare å kjøre fake inn i målområdet, det kunne hvem som helst av de verdenskuppene vært stolt av å få til. Ja, det har jeg ikke sett her enda i dag. Det sånn kjennemerket er alltid baklengs på slutten, litt sånn kurs og sparker opp skia. Ja. Jakob Bryni fra Vang Skiløpeforening. Gjør det mer enkelt. Jakob, rett fram, sitter der, over målhoppet. Og der er han inne, solid gjennomført. Ja, det holder, men må vi vinne om igjen, da setter vi av oss, vi har ikke satt ut i sammen med alle dere. Hvis vi blir igjen her med morgenen, så sammen vi prøver å gjøre det så effektivt som mulig for alle sammen, og ta et felles bilde. Det blir superstas. Niklas Nygaard Hafsten regner, han vil være på bildet og komme fra Hemi. Ja, det ser sånn ut, for han kommer fort. Han kommer veldig fort ned her. Og der er han inne, og der er han egentlig god i vann. Han kommer ut med synskuddingen av Alex Lindsen. Nå er start nummer 42, som er på toppen. Kristoffer Gravdrup Andersen fra Gjøvik skiklubb. Ja, det er tydelig bror Fredrik Kristoffer her i start. Så kan vi ha han til. Vi starter i gang her, og det er kjempesmart han går her, Kristoffer. Ja, rett ned i hockey. Han har det forbi siste porten, og nå er det bratteste partiet i løypa. Ja, det er en sånn effektiv måte å åpne litt for skava, når det faller litt roligere, og det kan være smart, det. Ja, sola begynner å strekke inn vinduet vårt, så er Kristoffer ned på vei mot mål. Ja, der er han inne, og er så mye gjennomført av Kristoffer. Ingen tid av det, men det er sin stalteforløp her i gruppen. Ja, da har vi nummer 43. Kristian Fredrik Boru fra Vang Skiløpeforening. Og tur fra Hedmark da. Det heter ikke det lenger, men for oss som har vokst opp her, så er det jo Hedmark oppi. Her kommer den inn. Ingen problemer i det hele tatt. Ja, trygg det er. Også han får litt luft på målet oppe. Nå er det inn i 22.48. Bra utgang av Kristian. Her kommer Oskar Nikolaisen Didrichson, den siste i gutter under 10, for Reddy. Han kvinner til det her, så akkurat helikopteret løftet seg. Det er det første gangen du er i et målområde. Og der krysser litt mer kjent samtidig siden du får til det. Han krysser i bølgen der. Han krysser i sju. Hva sa du? Ja, det er litt Nattos og High Five nede i målområdet når vi nå har over i jenter under 12. Nå starter med 45 Charlotte Olsen Traby fra Njord, som går på utfrykt her. Jeg har vært flink til å slippe opp i ankla og la skien løpe, Charlotte. Ja, kontrollerer å komme seg ned der inn i målet. Start nummer 46, Linnea Midtsian Mathisen. For Reddy, ta turen opp til Kvitfjell her. Farten er høy, og håret blaffrer. Ja, her går det virkelig unna allerede. Der på sitt gang, lite løft og ned. Ja, i mål. Mathisen der. Bra. Det er ikke lang tid de får. Før vi sender ut neste start, nummer 47, Lykke Kristine Dvergstad fra Gjøvik skiklubb.
kommer topp av Gudbrandsdalen for å overbevise her. Vi gjør jo helt klart det her. Ja. Sniver på i hockeyen her, Lykke. Har vært veldig tøff i øvre delen, og så kommer det over målkanten. Ja, skummelt. Det fikser det veldig bra. Ja, nå gjør vi oppmerksom på at jeg løper i løypa, at du med hvit jakke der, må se, være stille, ja, bra, der ser vi over siste kanten og allerede i mål. Allerede, det 27, veldig løy, og start nummer 49 i løypa Tomine Olette Hivraug fra Per Gunn Skiklubb. Og et drastisk tilverks der, her går det rett fram i en rasende fart. Truer en veldig god kone å få, en tur ble. Det er veldig bra. Da er vi i gang på toppen på start nummer 51, som Hermine Klemsdal Stuge fra Heming. Sånn innbyt tennisspiller da, som... Det varmer jo mitt hjerte, nå som det Davis Cup og Kastrud på gang, så følger vi sikkert med på det også, Hermine. Men nå det Alpin som gjelder, der den inne. Oi, Alpin da. Det var litt igjen som var i utfordringen her i går. Det var et hund i det, så skikkelig der. Litt sånn å få staver og handsker av på plass på toppen. Og spiller bra for Aida Kjemko fra Gjøvik skiklubb. Fram med Stava. Kom igjen, Aida! Så er det veldig god gamer da. Mye skikjøring i den familien. Aida følte seg litt smådårlig dager, men likevel måtte opp hit til Kvirsted for å få med seg denne dagen. Aida er veldig fin flott klokkeposisjon nå. Da vi oppe i Vilje Alida Strandenes, da håper jeg det blir riktig. Siden det var et nummer som plutselig var borte der. Kjører flott det her, får god fart. Det blir en veldig, veldig god tid, det. Ja, 8.67. Det er kanon bra. Og tukker du gjør. Da det tidligere å bytte gledestol. Nå har vi lov til å prøve det her. Starten med 57, da det i gutter under 12. Og hvis det var 57 som det står på, så er det Christian Rasmussen Kålhus fra Rena som har tatt turen her. Rena har slalombakke, det ser jeg, der har han trent godt. Ta litt forsiktig over målet på det, er smart, men finner roen igjen, og der han inne på 1948. Tilbake har du kusset han med den siste kanten der, og fullfører med stil. Fredrik Karlsenbekk har bredt seg godt, det fornuftig. Det har vært småkalt oppi her på Kvitfjell, og... Arma langt foran seg, og det har du lært meg lurt, Lars. Ja, dynamisk perfeksjon på vei ned her nå. Skien løper av full kontroll her. Aktivt demper den siste kulen, for det går så fort. Og det var en kule etter siste mot. Fredrik Arnolsen Lamark fra Bærum Skiklubb er i løypa, og det går unna. Ja, se, han fikk en god start, og har med seg masse fart nå over flat her. Han bikker over kanten. Ja, der er det nå. Det var ikke 18-70 gul. Det er en flaske på starten nå der. Ja, nå er starten nummer 60.
Lars Lien Skurdal som på toppen for Lillehammer skiklubb. Det omtrent der vil jeg si hjemmebane og kjøre på Hvitfjell da. Det er så viktig, den fikk en bra til. Ikke akkurat riktig sporet fra de store gutta der de har kjørt nå i dag. Og der, fram med armen, krysser linja. Da det mye der for 24. Starten med 62 Markus Legreit fra Reddy. Han kjapp i hockeyposisjon også han. Ser han har ordentlig bra fart nedover her. Får bevegelser i vesten. Siste takten gjennom målet på ingen problem med det. Og inne der til 19.31. Veldig, veldig sterk person har Markus. Start nummer 63 Olander Dyste Åslund. Veldig tøff fartstress på seg. Litt sånn inspirert av Klæbo, som har hentet fram igjen Rosa på gutter. Det veldig, veldig tøft, og han kjører jo som en vind nedover her. Ja, der har han fått stavet på plass, og er på vei mot siste kuren her nå. Knallart her, men det fikser han veldig bra under og her inne der. Veldig bra gjennomføring, bra tid og tusen fra vannet på knallart for å være her. Ja, ta imot en roe medalje. Prøv gjerne ut lederstolen der borte, få tatt et bilde der. Kristoffer Leo Henrik Reinholdsen fra Bærum Skiklubb er på plass og er i løypa. Velger det raskeste sporet ned, rett fram, og går ordentlig unna her. Oi, der var en... Vi snakker med nedgang der. Kjør. Aktiv start opp der. Der Tinus nede i hockeyposisjon. Veldig, veldig god ut der. Kommer seg innenfor sporet der hvor han har kjørt nå. Litt grann utenfor sporet nå, Tinus. Der er han over siste kanten, ned med hånda. Ja, det er veldig godt. Han har tatt til det. Det er ingen skapet til det der. Det er kanskje lille valget. Han har ikke tatt til det på sporet. Flottbille redetoren der, satt over Rick Paris i stad. Nå det denne gjengen her som sitter der på starten nummer 67. Skal ut Mathias Stefan Dumitro fra Spjelkavik. Vi har jo hatt med Nina løset her i dag, vi, og det er jo veldig å varme henne sert ekstra og se at Mathias er her i dag. Og der... Der stoppet vi med første plassen sitt. Det er en kjempefin på Vindelbusset som da gikk ordentlig her i morgen. Vi har start nummer 68 her oppe. Brage Tveito og Hjorthaug. Vi har fått noe ordentlig tøft på plutselig med seg flere som har energi. Vi vil gi veldig god fart nedover her. Han har kjørt hockey før. Ja, det er ingen tvil nå. Han ligger helt i idealinja her nå. Skien her. Løpet går jo raskest i midten her da. Det er der de fleste har kjørt. Kan du få litt ekstra fart? Han utnytter det da. Og der er han veldig godt. Heia, heia! 69 er i gang. Det er Ludvig Valvik Bakken fra Tessan Iger. Han sitter flott nede. Ja, det skjer litt av oppover Gubbrastaren nå på ski. Og Dyk er allerede på siste kant, og der er nede med armen for å bryte mållinja. Ja, 2042. Ja. Og i gass når vi på start nummer 70. Som Isak Løftingsmo Huse fra Stabekk Idrettsforening. Kjører litt den smalere varianten, men det har vi jo sett at andre har lykkes ganske bra med nedover her. Gjør seg så liten han kan, og det er smart. Og der er han inne. Ja, kjempetid. Det er nesten 26. Veldig bra avkjørt av Isak. Når Georg
Georg Ludvig Taubøl fra Njord står på toppen. Får litt ekstra tid til å konsentrere seg. Fått det norske flagget på kinnene for å virkelig markere at det er en sterk norsk rettavgjørelse. Staker seg veldig ut, sett på Kinte der. Finner også linja midt i, der det raske spor. Får lite utslag, men fikser det bra. Ja, kjører jeg selv til litt her. Vi ser med Lars løper over. Det synes går fort. Det noe lite løft her på siste gaten. Ned med pikk. Nei, det er ikke noe løft. Opp til strålende tid. Strålende tid. Tar opp linja på hele den. Proft vis. Ja, veldig godt gjennomført. Ja, husk på nå, alle sammen, få tatt dine kule bilder nå i målområdet, og si Eirik Sølsberg, han har startet, er allerede nede i en god hockeyposisjon her nå, aktiv start fra Gjøvik skiklubb, Eirik. Har skien løpet fint, ligger i idealsporet, kan vi se, det blir en bra tid her nå. Oi. Og huske på det når vi har startet med 73 Paul Lennart Gatti som staker og skjøter veldig flott på toppen og får masse fart nedover her. Her går det unna, det tydelig at forholdet gode her i Kvitfjell. Det ser vi igjen på at det fortsatt mulighet til å ha en ny god ringe. Tenk til å komme noe fort her på Supergame i morgen når disse barna her har kjørt opp så fine spor. Ja, da blir det ordentlig. Det blir rekordtid for Odomat og gjengen. Ja. Flott posisjon her, ned mot målhoppet for start nummer 74. Victor Hugo Stifle. Tor Kampesund Dramvall er i gang for Per Gynt Alpinklubb. Suser bak i Vestehå, som en indikasjon på at det går fort ned her inn mot mål. Og lite utslag, men fikser det strålende. Kjempefint. Det var ordentlig god omgang. Når vi går opp til mål, siste i klassen, gutter under 12, det Melvin Korosh-Tessen fra Gjøvik skiklubb. Ja, her er den løper etter din smak, Andreas, rå i tennis, ski, håndball og fotball, er alltid aktivitet med min, og her har han vel fryktelig med hastighet inn på siste kanten. Ja, veldig bra gjennomført inn på 1857, og så måtte han være, vi er masse forskjellige lidret, og alt som er gøy. Og da kjører vi også fort i utforløypa i Kvitfjell. Gutter under 14 nå. Det to deltakere. Første Arkan Josef Araya fra Gjøvik skiklubb. Og herlig ned der nå. Suser ned i flott posisjon. Ja, Arkan imponerer. Han tar steg uke for uke og har blitt så veldig, veldig trygg og god på ski. Her ser vi han her. Knuser ned her og skal inn og passere mål der. Yes. Herlig, Arkan. Du virkelig store steg. Sterk omgang før vi skal rette blikket opp mot Sander Brattberg Bakken, som dagens siste løper. Stava over pinnen. Siste forberedelser. Gutt under 14 staker ut. Kommer ned i posisjon, gjør Gjøvik-gutten nå. Siste deltaker, klasse U14, og det går ordentlig unna her. Vi følger ordentlig med, så vi kan rekke å se han. Så fort går det på flata, og så er det målet oppe. Ingen problemer, og der er han inne igjen. Der har han strekket to hender. Ja, da er vi over. Ferdig med World Cup i Astro Race 2022, og her var det virkelig mye talent til Lars. Her var det veldig mye bra, og nå kommer